Tolv. Tolv. Drikke. Drikke. Jeg drikker te. Jeg drikker te. Jeg drikker kaffe. Jeg drikker kaffe. Jeg drikker vann. Jeg drikker vann. Drikker du te med sitron? Drikker du te med sitron? Drikker du kaffe med sukker? Drikker du kaffe med sukker? Drikker du vann med is? Drikker du vann med is? Her det fest. Her det fest. Folk drikker muserende vin. Folk drikker muserende vin. Folk drikker vin og øl. Folk drikker vin og øl. Drikker du alkohol? Drikker du alkohol? Drikker du whisky? Drikker du whisky? Drikker du cola med rom? Drikker du cola med rom? Jeg liker ikke muserende vin. Jeg liker ikke muserende vin. Jeg liker ikke vin. Jeg liker ikke vin. Jeg liker ikke øl. Jeg liker ikke øl. Babyen liker melk. Babyen liker melk. Barnet liker kakao og eplejuice. Barnet liker kakao og eplejuice. Kvinnen liker appelsinjuice og grapefruktjuice. Kvinnen liker appelsinjuice og grapefruktjuice.